Velkommen. Vi skal i denne filmen se på den antideriverte av de trigonometriske funksjonene. Vi husker kanskje at hvis vi så på den deriverte av sinus x, så var det cosinus x. Hvis vi deriverte cosinus x, så ble det minus sinus x. Hvis vi deriverte tangens x, så endte vi opp med 1 delt på cosinus i annen x, eller eventuelt 1 pluss tangens i annen x. Og dette her skal vi nå bruke for å finne ut den antideriverte av disse funksjonene. Og det vi rett og slett gjør er å gå motsatt vei, for det at hvis vi skal integrere sinus x med hensyn på x, slik, ja, da må vi jo se hva er denne den deriverte av, og da ser vi at hvis vi deriverer minus cosinus x, så får vi sinus x. Vi må huske på integrasjonskonstanten da. Så deriverer vi minus cosinus x pluss en konstant, så får vi sinus x. Tilsvarende, hvis vi har integrale av cosinus x, dx, så vil den antideriverte være sinus x pluss integrasjonskonstanten. Fordi hvis vi deriverer sinus x, så får vi cosinus x. Og så har vi også at den integrerte av 1 delt på cosinus i annen x, ja, det er tangens x pluss integrasjonskonstanten, eller om vi vil 1 pluss tangens i annen x dx, da må vi ha med en dx her også, glemte det, så blir det også tangens x pluss en konstant. Vi kan se litt videre her, hva skjer hvis vinkelen er en funksjon. Vi skal se på noen flere regler, for det hender jo ofte at vi skal integrere en trigonometrisk funksjon, hvor vi har litt mer enn x som vinkel. For eksempel hvis vi har en konstant ganget med x pluss en ny konstant, dx. Da er det jo slik at vi har jo en slags kjerne inni her, så det vi faktisk gjør, det er å se på den antideriverte, altså vi bruker kjerneregler motsatt vei. Det som er viktig er at det som er inni her, den må være en linjær funksjon, altså fungerer ikke, eller gjelder ikke den regelen. Men det er fullt mulig å integrere, og gjør vi det, så får vi at dette her blir 1 delt på k, med minustegn foran, ganget med cosinus til kx pluss lille c, og pluss integrasjonskonstanten. Da ser vi at hvis vi skal derivere det uttrykket vi har her nå, da må vi bruke kjernereglen, og da ser vi at den deriverte av cosinus, det er minus sinus. Da opphever vi jo minustegnet hverandre. Men så må vi også gange med den deriverte av kjernen, og den er bare k. Og da får vi k ganget 1 over k, som da blir 1, og vi sitter igjen med det opprinnelige uttrykket, som vi da først antideriverte. Vi har tilsvarende resonnement for cosinus kx pluss c dx. Det blir 1 over k, her får vi ikke noe minustegn. Sinus til kx pluss c,
pluss store C, som er integrasjonskonstanten. Og vi kan jo også ta med 1 over kosinus i annen kx. Ta med en liten parentes her. Det kan vi også antiderivere, dx. Og gjør vi det, så får vi 1 over k ganget med tangens til k ganget med x pluss integrasjonskonstanten. Da har vi sett på den antiderverte av de trigonometriske funksjonene.